Ja, men hon är så atletisk. Har du hatt min? Sant, derfor vil jeg ha din. En ting er lagningen vi ikke kunne leve uten. Den er jeg ganske sikker på. Ok, en. Ja, du er nesten inn på det del av krisen. Ja. Der er hun til Maria. Det første jeg kjøpte på flyplassen når hun kom her, det var tørketrepper. Hva ville du ikke stjert fra lagvinnene dine? Du kunne det, du. Jeg tror det stemte.